I århundrer var dette farvannet et knutepunkt for handelen i Europa. Tusenvis av skip passerte hvert år sydspissen av Norge. Men for 200 år siden ble hele handelen truet av norske sjørøvere. Ikke engang England, verdens mektigste sjøfartsnasjon, klarte å hindre nordmennene i å kapre handelsskipene deres. På 7 år kapret de norske sjørøverne 450 skip. Samtidig havnet 5000 nordmenn i engelsk fangenskap, og flere hundre mistet livet. Det var de villige til å risikere. For familie, for fedreland og for rikdom. Det er en urolig tid. I en årrekke har krig mellom stormaktene herjet Europa. Snart skal også nordmenn lide under jerngrepet til de beryktede Men of War. – 1807. Norge er en del av Danmark, som fortsatt er nøytrale i Napoleonskrigene. Men i september sender England en enorm flåte for å beleire København. De vil forhindre at Danmark går inn i krigen på Napoleons side. Kongens by blir lammet av de engelske styrkene. Og natt til 5. september setter de hele byen i flammer, i et bombardement verden aldri har sett maken til. Kronprins Fredrik har ingenting å stille opp med når engelskmennene røver med seg hele den dansk-norske flåten. Norge står tilbake med en fullstendig ribbet marine. Kystbyene støtter seg til de borgerlige militære, et organisert borgervern til forsvar mot engelskmennenes plyndringer på land. Til havs har Norge bare små kanonjoller til forsvar mot de store krigsskipene fra den britiske marine. Fortsatt i sjokk over det store flåteranet, inngår kongeriket Danmark-Norge en allianse med Napoleon. Den danske kronprins Fredrik erklærer opprørt krig mot England. Og med ett er Norge fiende med sin viktigste handelsforbindelse. Norge er kastet ut i krigen mot sin vilje, og befolkningen får umiddelbart kjenne de dramatiske konsekvensene på kroppen. Vi skal nå følge det som skjer i de neste 7 årene, sett gjennom øynene på denne mannen, en vanlig familiefar. Hans historie bygger på opplevelsene til høyst virkelige nordmenn fra disse årene. Det de opplevde ble nøyaktig nedtegnet i offentlige dokumenter, brev og dagbøker.
Jeg var desperat. Havet hadde vært mitt levebrød. Men i 1808 sperret engelske krigsskip alle havner. Norge er avhengig av korn fra Danmark, men patruljerende engelske marineskip gjør kornimporten nærmest umulig. I tillegg til kornblokaden ødelegger lange, kalde vintre avlingene. Plutselig er Norge rammet av hungersnød. Hver dag ble en kamp for å overleve. Jeg tok med mine barn til skogs, hvor vi høstet alt som på en eller annen måte kunne være spiselig. Kornmangelen tvinger folk til å leve av det de kan finne i naturen. Og innhøstingen av bark er så voldsom at hele almeskogen på Sørlandet forsvinner. Vi var fortvilet. Jeg måtte gi min kone og mine barn mat jeg knapt ville gitt til dyr. Potethøsten råtner på rot. For å drøye det lille melet de har, blander folk inn malt bark fra alm og furutrær. Den brå overgangen fra mel til bark i brødet fører til at mange rammes av alvorlige sykdommer og plutselig død. Blokaden stopper ikke bare korntilførselen. Før krigen var lønnsomheten til tømmereksporten eventyrlig. Nå strupes hele virksomheten. Langs kysten ror folk ut i småbåter for å prøve å berge familien med fiske, eller ved å smugle korn. Har du hørt om noen har kommet igjen? Men risikoen er stor. Engelskmennene viser ingen nåde. De tar alle fartøy de kommer over. Dagliglivet stopper helt opp. Alle var rammet av krigen, og mine venner var like rådville som meg. Har det vært sånn som treste dere ser ut? Spanderer du? Ja. Men midt i håpløsheten er det noen som finner en radikal vei ut av uføret. Jeg var med på et lykkelig tokt med skiltvakten. En virksomhet som kan gjøre dem rike og mette, nærmest over natten. Ja. Det er en kaper. Du visste det er en kaper. Men har han våpen? Ja. Mine venner ble begeistret for det de hørte. Selv hatet jeg tanken på å skulle overleve ved å forsyne meg av andres eiendom. Altså fattigdom, vanskelige livsvilkår, umulige livsvilkår førte folk ut i sjørøveriet. Første krigsårene var regelrett nød og elendighet, så det var en av de få mulighetene de hadde til å skaffe seg inntekter, til å skaffe seg korn. It was part of war at that period, and maybe they were forced into it because they had no other means of living, so they fitted out ships. They couldn't trade, they had nowhere else to go.
Så alle bier søker til honningkrukker, det jo så enkelt som det. Og disse handelsfartøyene var virkelig honningkrukker. Mindre skip ble bygd i hopetall utover høsten 1807 og våren 1808. Og sjøfolka som bemannet kaperne var de samme som hadde bemannet Danmarks fartskudene. Henrik Ibsen forteller i sitt kjente dikt om familiefaren Terje Vigen, som tappert ror ut på et vilt hav for å hente korn fra Danmark. Nøden får mennesker som Terje Vigen til å ro over Skagerrak. Men den danner også grobunn for en ganske annen virksomhet. Krigen som fratar folk deres tradisjonelle levebrød, gir dem samtidig et nytt: sjørøveriet. Nordmenn titulerer seg som kapere, på engelsk privateers. De sjørøvere, med kongelig tillatelse til å kapre. Frosten kommer tidlig, og snøen blir liggende til langt ut på sommeren. Snøen lå som et kaldt liksvøp over alt som kunne brødfø oss. Hvordan kunne jeg se min sønn i øynene uten å røpe at mitt håp var ved å svinne hen? For de fleste har sjørøveriet vært en utenkelig levevei. Men samtidig vokser nøden til uhyggelige dimensjoner. Da isen gikk, fikk jeg se hvor hardt vinteren hadde rammet oss. Døden kommer ubønnhørlig, som følge av næringsfattig kost, kombinert med epidemier som tyfus, kolera, kikhoste, kopper og skarlagensfeber. I 1807 dør 20 000 mennesker i Norge. I 1809 dør hele 32 000. Vinteren hadde vært nådeløs. Sorgtung bestemte jeg meg, en vanlig familiemann, for å søke hyre som sjørøver. Jeg helt enig i det, Jørgensen. Det ikke noe å si på det. For en vanlig mann handler det om å overleve. For skipsredere og handelsmenn kaperiet en forretningsidé, med mulighet for stor fortjeneste. Ja, som sagt, det jo en fest på gang der, hva? Trelasthandelen på England hadde vært veldig stor hele slutten av 1700-tallet og frem til krigen. Norge og Danmark hadde jo vært nøytralt, og det førte til at pengene bare strømmet inn. Altså det var en enorm oppgangsperiode langs kysten. Når krigen da kom, så ble det slutt på den fredelige handelen. Alle skip som lå i engelske havner høsten 1807 ble lagt beslag på.
Krigen hadde ødelagt så mye for den lovlige skipsfarten at det her fant de en ny næringsvei, en ny måte å skaffe inntekter på. Og krigen på den måten var en mulighet til å overleve. Det var en artig liten sak. Ta noe mer terter. Ja! Så å si over natta går rederne fra å drive vanlig varetransport til å utstyre skutene sine med kanoner. Nå trenger de modige menn, som er villige til å reise ut og høste rikdommen fra de mange handelsskipene som passerer langs kysten. God dag, mine herrer. Ja, hva kan jeg hjelpe deg med? Mine menn og meg vil gjerne begi oss ut i kaperiet. Kaperiet? På denne måten kan de også få sin hevn for engelskmennenes røvertokt. Når kan jeg inspisere dem og deres mannskap? Generalkrigskommissæren ønsker det, så kan de inspisere det. Rederne vet godt at det de er i gang med er svært risikabelt. Men de vet også at om bare deres menn klarer å kapre ett skip, kan de tjene en formue. Derfor er det helt avgjørende med en dyktig kaptein. Det er mange arbeidsledige sjøfolk å velge mellom, men det er bare de beste som får muligheten til å bli mannskap ombord i en kaperbåt. Loser og andre profesjonelle sjøfolk står svært høyt i kurs. De har erfaringen som må til når de skal ut og seile med livet som innsats. Jeg var svært spent den dagen. Var rederen klar for å sende oss ut i kaperiet? Hadde han fått kaperbrevet? Til og med kaperbrev. Det kommer i seil nå. Det er kongen som utsteder kaperbrevet. For å få brevet må mannskapet forplikte seg til å følge et fastsatt kaperreglement. Ja, båten ligger i Vesterhavn. Med våpen ombord og kaperbrevet trykt i hånd, kan kaperne seile mot åpent hav, med rett til å kapre. Jeg har jo forundret meg over hvordan det er mulig for et bittelite fartøy egentlig å kunne overmanne et stort handelsskip. På mange måter så var jo nordmennene som musa mot elefanten. Storbritannia var jo desidert verdens største og dyktigste sjøfartsnasjon. Men det var små og kjappe båter, gjerne sto litt høyere på vinden enn de store handelsfartøyene, sånn at de også hadde sjanse til å unnslippe hvis de nå skulle finne en eller annen ulv i fåreklær. Det var jo en del av disse her fartøyene som også var godt bevæpnet. Seil opp! Så var vi der, til havs. Ombord i en svært liten båt. På jakt.
etter engelske handelsskip. Kaperne vet at sjømennene på handelsskutene ikke eier lasten ombord. Derfor håper de på en rask overgivelse. Kaperne kjenner skjærgården godt. Og sammen med solid sjømannskap og båter som er lette å manøvrere, har de et viktig fortrinn. Overraskelsen. Etter en vellykket kapring blir et utvalgt mannskap satt igjen for å føre det kaprede skipet til land. De blir ledet av prisemesteren. Er det bra, prisemester? Det er bra, gutter. Ja, er kaptein og mannskapet på plass. Det var alt under kontroll. Vi drar ut til Kristiansand. Sjørøveriet er definert som lovlig av kongen. Men mannskapet på det kaprede skipet opplever det ofte som at de har blitt utsatt for en forbrytelse. Hva som er sjørøveri avhenger av litt av hvem som har definisjonsmakt til å kalle det sjørøveri. Men de ble stort sett på som hederlige folk. Og det var jo en del av krigen. Altså for den som ble tatt, så tror jeg det var hipp som happ. Om man møtte en kaper eller en regulær sjørøver. Men det spesielle var jo faktisk at det var lovlig. Det var en del av den offisielle politikken i krigen. Altså det var en del av spillereglene å få lov å kapre. Nå er vi i stiftamtmannens arkiv. Dette er et såkalt kaperbrev, som er en offentlig autorisasjon på at man hadde rett til å drive kapervirksomhet. Og det forteller at efter Hans Kongelige Majestets allernådigste befaling, så får altså kjøpmennene Bendiksen og Stenersen, som eier da skipet Prøven, de har fått tilladelse til å utruste dette fartøyet som kaper. Og da må man tro at dette er dokumentet som skipperen hadde med seg for å dokumentere sin rett til å kapre. Jeg tror nok at hvis den går inn og skal lage seg en sånn litt akademisk øvelse ut av det, så vil man kunne skille mellom sjørøver og kaper. You can have all the papers you like, all the documentation you like, but if you attack people, kill them on board because you think they're going to resist, then the natural reaction, and such as I can find in Britain, is that's piracy. Norges sørlige kyst er som skapt for sjørøveri. Allerede tidlig i middelalderen passerte tusenvis av handelsskip her, på vei til og fra Østersjøen. Utover 1800-tallet øker trafikken til 40–50 000 årlige passeringer. Skipene styrer unna danskekystens lunefulle sandbanker. De navigerer etter Lindesnes og seiler tett inntil Agderkysten. Østersjøhandelen er essensiell for England. Den mektige øynasjonen er helt avhengig av import for å utruste sin store flåte. Late 18th, beginning of the 19th century, trade between Britain and the Baltic absolutely vital for one purpose, and that's for the naval stores. Pine, hemp, all the things that come naturally in the Baltic, the Royal Navy needs. Det er spesielt én vare engelskmennene er ute etter. Russiske furutrær.
Omtrent 2/3 av mastene på engelske skip kommer fra Russland. In this country we have pine trees, but they're not tall enough, straight enough to make masts, single pole masts. De norske kaperne blir stadig mer profesjonelle og truer Østersjøfarten. Handelsskipene møter trusselen ved å seile i konvoi, under beskyttelse av engelske krigsskip. Which means that all the merchants have to gather together, which they don't like doing because they're in competition with each other. They want to run their ships when they run them, not when the Navy wants to run them. And then they have to get them all up to the sound at the same time, so it depends on the wind and the weather and whether they can keep together. So it would actually have quite an impact, even if you don't take any ships, which of course I know they do, it actually slows down the trade. For skipene som seiler til og fra Østersjøen Kristiansand et naturlig stoppested. Horder av sjømenn går i land og bidrar til den store befolkningsveksten i byen. Kristiansand med nærmere 7000 innbyggere en av Norges største byer, nesten like stor som Oslo. Den en internasjonal havneby og stiftsstad. Et opplagt tilholdssted for både biskop, general og stiftsamtmann. Det handelen med den omfattende seilskutefarten som selve livsnerven for Kristiansand. Og fra høydene rundt byen kan folk betrakte alle seilene som avtegner seg mot horisonten. Kristiansand ligger antagelig som det mest strategiske punkt i forholdet øst og vest i Nord-Europa. Den store nordeuropeiske handelsruta, den gikk fra Østersjøen og til Vestersjøen, eller til Vest-Europa, og vice versa. Byens geografiske plassering og innbyggernes trassige vågemot gjør den til Norges kaperhovedstad. Her kapringsviljen høy. Cirka en tredjepart av Norges kaperfart, og cirka en tredjepart av Norges kapere var faktisk hjemmehørende i Kristiansand. Vi dro ut som fattiglus og kom hjem som helter, med et kobbel engelske hunder på slep. Den eksplosivt voksende kapervirksomheten fører til en yrende aktivitet ved kapringsdomstolen, den såkalte priseretten. Et kapret skip omtales som en prise, og i priseretten skal det avgjøres om det tatt på lovlig vis. I perioden 1807 til 1814 blir 450 skip tatt langs norskekysten. Hele 300 av disse sakene behandles av priseretten i Kristiansand. Jeg byr dere en god dag. Prisretten satt. For at det kaprede skipet og lasten ombord skal dømmes som lovlig prise, må retten overbevises om at skipet driver virksomhet som på en eller annen måte kan komme engelskmennene til gode. Priseretten skal være seriøs og upartisk, men det jukses med papirer og sverges falske eder på begge sider. Det finnes til og med eksempler på saker der både rettens dommer og skriver selv medeiere i gjeldende kaperskip. Tenker kapten. Av hvilke grunner han befinner seg i prisretten i dag? Høyestærede dommer. Rettsprotokollene viser at kaperne får godkjent prisen i 2 av 3 saker. Går rettens avgjørelse mot kaperne, får ikke bare det kaprede skipet seile videre med all sin last. Kaperne må også betale erstatning. Derfor det mye som står på spill når retten feller sin dom. Kaptein, deres skip og all dets last dømmes
som fullverdig og lovlig prise. Retten er hevet. Når mannskapet er engelsk, havner de bak lås og slå. De er nemlig også verdifulle, fordi de kan byttes mot løsepenger, eller mot norske krigsfanger. Her har vi jo en 1809, den 17. juni ble prisretten holdt på statens rådhus. Og det er den ikke ukjente Nikolai Wergeland, far til Henrik, som opptrer i prisretten som rett og slett en oversetter og translatør. Dette munner ut i en dom, og da ble jo gjerne skipet kondemnert, som det heter. Og det vil si at skip og last gjerne ble solgt på auksjon. Utbytte fra kapringene er ikke skattkister fulle av gull. Verdien ligger i selve skipet og i varene ombord. Disse må omsettes til klingende mynt gjennom en offentlig priserettsauksjon. Ærede forsamling! Ærede forsamling! Kom hitover! Ofte er kaperrederne selv ivrige deltagere på auksjonen. Kom hitover! Kom hitover! 25 krukker med den aller beste Schiedammer Geneve. Gi bud. Gjerne ta en smaksprøve. 5 skilling! De andre moret seg under auksjonen. For oss var det blodig alvor. Spottpris på varene, og alt ville være forgjeves. Min gode mann, jeg skal begunstige deg med et glass. 25 riksdaler. Den vanligste lasten er varer til skipsbygging, som trelast, seilduk og hamp. Andre skuter frakter korn, salt og fisk, eller kolonialvarer som sukker, kaffe og tobakk. Noen få rommer vin og brennevin. Kaperrederne får utbytte av auksjonen, men det er først etter at staten og også priserettsauksjonariusen får sine prosenter. Omfanget av kapervirksomheten er så eventyrlig at auksjonariusen er en av byens rikeste menn. Kristiansandsrederen Nils Mo har 8 kaperskip i sjøen. Et av dem har tatt et handelsskip lastet med 4000 kister te, som selges på auksjon for over 1 million riksdaler. Også militære fartøy deltar i kaperiet. Sommeren 1810 klarer 5 norske brigger å ta en hel konvoi på 47 handelsskip. De føres inn til Kristiansand. Det samlede utbyttet er hele 7,5 millioner riksdaler. God dag, herr generalkrigskommissær. God dag. Noen redere taper både skip og penger på kaperfarten. Men for de som lykkes, er virksomheten rene gullgruven. Nei, det tror det er. Mannskapet på de vellykkede kaperskutene tjener også gode penger. Dette ser vi i skattelistene. Mens en bonde betaler 5 riksdaler i skatt, kan en dyktig kaper gjerne betale så mye som 70 riksdaler. Altså for den som klarte å kapre et fiendelig skip og få en lovlig prise, så er det klart at det var jo en gullgruve. Det var jo kolossalt så mye penger de tjente. Må hjem om en tur først, altså. Hei! Hei, Konstanse! Far er med. God dag! Endelig kunne jeg fø min lille familie.
I samme øyeblikk forsvant alle mine betenkeligheter. Kapernes nyvunne rikdom kommer også andre mennesker til gode. Noen setter gavmildheten i system ved å gi prosenter av det de tjener til fattigvesenet. Jeg har hatt litt lykke ute i kaperiet, så jeg tenkte å tilby dem en liten skjerv. På grunn av sjørøvernes sosiale sinnelag femdobler nå flere av fattighusene sine inntekter. Se her, gå og kjøp noe brød. Lykke til videre da. Men det er ikke alle som lar seg imponere av kapernes veldedighet. Mange prester er rystet over umoralen som følger med virksomheten. De norske kaperne får selskap av festglade likesinnede både fra Danmark, Frankrike og Amerika. De nyrike kaperne bidrar til utviklingen av det kirkens menn ser på som en moralsk unntakstilstand. Far til Henrik Wergeland, presten Nikolai Wergeland, rapporterer lettere sjokkert: De lidderlige huses mengde har tiltaget. Det er menn som bortleier deres koner for 10 riksdaler gangen, med konernes samtykke. Så vidt har tørst efter penger brakt det her. Festen var himmelsk. Dagen derpå et helvete. Hva er alle dine fienders ære? Hva er alle deres flåter? Hva er alle dine fysiske trengsler mot den drepende lettsindighet og overdådighetsslange som du nærer med din egen barn? Tenk deg omkring, o menneske. Noen mener også at selve kapervirksomheten er umoralsk, selv om den per definisjon er lovlig. En av dem er pastor Bau i Farsund, som simpelthen henviser til det 7. bud. Du skal ikke stjele. Tenk på de mange lettsindige inngåtte ekteskap. Pastor Bau ekskluderer konsekvent medlemmer i menigheten om han får vite at de deltar i kaperiet. Den finansielle elite, særlig på Østlandet, er også kritisk til virksomheten. Forretningsmennene frykter at de rabiate kaperne ødelegger muligheten til å drive forretninger med England når krigen en gang tar slutt. Christian Magnus Falsen, som senere skal omtales som den norske grunnlovs far, kaller kaperiet rett ut for et røvertog. Nordmenn som ikke bor ved kysten, og de som er lojale mot prester og et bekymret borgerskap, fortsetter å kjempe en kamp mot sykdom og hungersnød. Kaperne går også hardere tider i møte. Lykken smilte til oss som dro ut i kaperiet. Men bare for en stund. En ny vinter kom. Den verste i manns minne. Og det føltes som om den ville vare for alltid. I 1812 opplever hele Norge en lang og ekstrem vinter.
Gradestokken kryper ned til ufattelige 45 minusgrader langs sørlandskysten. Matmangelen er så total at det blir opprør blant bøndene. Jeg var lamslått. Vantro ble jeg vitne til at mine landsmenn gikk løs på hverandre. I byer som Kristiansand, Arendal og Trondheim marsjerer fortvilte bønder mot kornlagerne. Etter måneder med islagt hav løsnet endelig vinterens kvelende grep. Vi satte båten i stand for igjen å kunne gå løs på Albjørns røvere. Ved alle verftene er aktiviteten høy. I tillegg til byggingen av nye båter kommer alt vedlikeholdet etter tøff bruk. Kaperne tar i bruk mange ulike båttyper. Alt fra små rosjekter og jakter til større loskuttere som Veiviseren med tilhold i loshavn utenfor Farsund. Blant de større kaperskutene er slupper som den veivisende Pakett. De er fortsatt små i forhold til handelsskipene, men kan bære en besetning på opp til 40 mann. Kapringene til havs fører til en yrende aktivitet på land. Rederiene, verftene og priseretten arbeider på spreng, og snart er hele lokalsamfunn involvert i virksomheten. Vi ble raskt erfarne. Som ulver jaget vi konvojene og gikk løs på de skipene som sakka akterut. Og de mange handelsskip som lå ubevegelig i vindstille, ble våre hjelpeløse ofre. Kapringene foregår i stor skala gjennom alle de 7 krigsårene, med unntak av 2 korte perioder med en såkalt lisensfart, hvor seilfrakten er tillatt. Vi gjennomførte en rekke vellykka kapringer, og gevinsten ble eventyrlig. Til slutt hadde jeg tjent nok til å skaffe noe vi hadde drømt om hele livet. Internasjonalt vokser motstand mot kaperiet, ikke minst fordi kaperne også angriper nøytrale skip. Den kommende amerikanske presidenten John Quincy Adams er på vei til Russland da hans eget skip blir utsatt for kapringsforsøk, rett utenfor Kristiansand. Han beskriver hendelsen i sin dagbok. A small 2-mast boat with about 15 armed men and a swivel under Danish colors came and fired a gun to bring us to. A Danish lieutenant of the Marine
by the name of Kraft then came on board from her and told the captain he must go into Christian Sand. Adams blir behandlet med respekt når han kan dokumentere at han De Forente Staters utsending på vei til tjeneste I St. Petersburg. Han drar inn til Kristiansand og blir rystet over synet av rundt 30 nøytrale amerikanske skip som tatt av norske kapere. Adams beskriver opprørt I sin dagbok hvordan hans landsmenn har ventet på svar på sine ankesaker I månedsvis under svært kummerlige forhold. Vi får håpe denne djevelske vinteren gir seg. Det sørlandske borgerskap pleier jevnlig kontakt med borgerskapet I Europa og USA. Takket være kaperiet har de beholdt samme høye levestandard som dem. Våre lagre snart tomme, vet de. Men ute I Skagerrak har engelskmennene strammet grepet for å komme handelsflåtens plageånder til livs. Et siste tokt, kaptein. Stadig flere krigsskip gjør at kapringene mer risikable, og redernes inntekter skrumper inn. Et siste tokt. Flott. Da sier vi det. Jeg hadde egentlig ikke noe valg. Alt gikk etter planen. Nok en gang stolte vi på vårt beste kort, overraskelsen. Vi nærmet oss skipets akterende, lydløst og målrettet. Det var en russer, tungt lastet. Oppe på de gamle vardeplassene samles folk for å høre siste nytt, og samtidig få med seg synet av kapringene fra orkesterplass.
10 000 чертей! Какого черта? Что здесь происходит? Взять мерзавцев! В трюм! Цепи! Орудие левого борта! Огонь! Добейте мерзавцев! Jeg hadde spilt et høyt spill og vunnet noen runder, men det endte med tap. For flere tusen norske kapere ender ferden i fiendens fangenskap. Mange blir stuet sammen i såkalt skipsprison. Da skjedde jo det at skip som ble tatt i flådranet i København i 1807, ble slept eller seilt til England, lagt i de engelske havnebyene, Plymouth, Portsmouth, Chatham ved utløpet av Themsen. Og de hadde det trangt og vondt, de fikk dårlig med mat. Og det er mange eksempler faktisk på at nordmenn satt i fangenskap i 7 år. Helt fra krigen ble ut og helt til våren 1814. Fangelivet er beintøft, og flere hundre dør i prisonen. De ble stuet under dekk i hundretall. Mange ble syke av kulde og matmangel. Jeg ble syk av å tenke på at min kone gikk der hjemme og måtte klare alt alene. I løpet av krigen havner rundt 2000 sørlendinger i engelsk prison. Når forsørgeren forsvinner, rammes mange familier hardt. Freden kom. Jeg var en fri mann, men følte meg som vrakgods ved Themsens bredd. Alt jeg hadde var mine kaperminner, festet til en rull gulnet, vått papir. Kapertiden i Norge tar slutt i 1814, når Napoleonskrigen er over. Som noen av verdens siste lovlige sjørøvere har nordmennene kapret 450 handelsskip.
Krigen var tapt, og min formue var borte. Jeg var i live. Mitt liv som kaper var over, i det en ny nasjon ble født. Beretningen om de norske sjørøverne har alt som skal til for å bli en populær historie om tragedier og heltemot. Like fullt, den kjente historien blir den om Terje Vigen, den standhaftige mannen som ror til Danmark for å skaffe korn. Den hittil ukjente historien er den om alle nordmennene som ble sjørøvere og utfordret verdens største krigsmakt.